Hallo alle sammen, og velkommen til en ny episode av Fra Seernespalten. Jeg er som vanlig Frida Danmo, og i dag skal jeg leie dere gjennom det vi har fått inn rett før nyttår. Så det er bare å lene seg tilbake igjen og glede seg til det vi har å vise fram. Vi starter nyåret med et nyttårsinnslag sendt inn av Thomas Ege Faråsen. Vår faste bidragsyter Vegard Jensen er klar med en 3D-modell av Kirby. Sondre Kjøntøyt har tegnet Level Up i menneskelig form, nemlig Level Up-chan. Har Level Up blitt med i Smash? Ifølge bildet til Christian Håkås har vi da. Petter Huseby har sendt oss et bilde fra da han prøvde å spille Starlink Battle for Atlas, og ingenting dukket opp på flere dager. Bra at det ordner seg til slutt, Petter. Ola Bjørknes spilte Ring of Elysium og klarte å gjøre et lite triks med snøskuteren sin. Kim Daniel Terkelsen har sendt inn dette flotte luftangrepet fra Battlefield 5. Her har vi fått inn et Mario Kart-klipp, filmet av Eirik Dahle, der Simon Ekring Gravold er litt ond i ordentlig Mario Kart-stil, og ler kanskje litt av det etter. Den der var slem. Du bare tog deg. Hva skjedde det? Du staker, Eirik. Mathias Aase fant denne interessante bøggen i Lego Indiana Jones. Åh. Hva tror han da? Hva ser han? Den følger etter meg. Jeg tror det er noen bugs i dette her. Sigurd Kjelseth har laget en hel mal med sprites til et potensielt Bowsett-spill. Imponerende. På grunn av litt få bidrag denne gangen har jeg gravd litt i arkivet og funnet et innslag som akkurat ikke kom med i en tidligere episode, nemlig denne flotte 3D-modellen av Venom, sendt inn av Jan Kristoffer Fossan. Og vinneren denne måneden er Astrid Louise Knudsen. Hun så på Soulmate-serien, der Carl nevnte at det finnes de som tar Asylum Demon i starten av spillet, og bestemte seg for å gjøre akkurat da. Kampen er vesentlig nedklippet her, da hele kampen er over 20 minutter lang, men hun tok han til slutt. Og dersom du har lyst til å vinne en av de dritkule nye Level Up t-skjortene våre, er det bare å sende inn ditt seerbidrag til oss. Da kan du gjøre på Facebook, til oss på e-post på frida@lvup.no, eller fysisk på adressen som står her. Vi tar imot alt som er spill eller Level Up relatert, og vi gleder oss alltid til å se hva dere kreative seere har å sende oss. En stor takk til alle som har sendt inn bidrag, og en ekstra stor takk går til vår kjære Patreon-backer Ken Flisvang. Da er det vi hadde å vise frem denne måneden her, og så er det bare å huske å sende inn bidrag, så snakkes vi igjen i neste episode. Thank you.